How far do you think we're going to get? 150? I don't know. Okay, let's do this. En Golf BlueMotion. Med full tank starter den I Oslo. Den kjører nordover på E6 så langt den kommer. Hvor stopper bilen? Velg ditt felt og vinn bilen hvis den stopper hos deg. Spill roulette på BlueMotion.no.